Kjem 2, 3, 4 opp troppene nå. Marka dette! Fy faen, det kjem 5, 6 stykker opp troppene. Og trippel kill. Det er 2 til. Flere. Begge kill, 4 in a row. Han hopp. Pick it up! Og så kjem jeg her da. Nei, det. Ja, hva skjer hvis det smeller tull i veggen her? Du kan gå ut her, ja. Åh, faen! Og der kan han komme inn! Nei! Det var jævlig bra! Jeg skal strippe rundt og rundt ringen her oppe. Skal du se her nå, bag. Jeg skulle prøve å si sorry før en eis, men så ble det litt... He's going up der. Ja, litt. Ha, ha, yeah! Det var så mange engineer der, jeg hadde deler hvis jeg hadde stått med en sånn. Det er jo repair da, jeg vet. Hva er repair? Hvor er det? Noal, får du fri kill på meg hvis du er set fast? Nei. Nice! Fy faen, det var løkkig, ass. Ta den. Her, Alf. Hvis du skal ha support. Nei. Domination, dette her. Åååååååå! Hva er det nå? Fy faen! Åååååå! Han så vi ikke. I faen. Han kom i falsen. Ja, spål og brei alt. Det er ikke en god idé, altså. Åh, det var ikke fort som mulig. Fort som mulig, bare ja. Alle skal, alle vet hvor du er. Nei, men det var ikke rundt og bak alt. Ja, bra! Det var bra, når alle oppnå. Kjør til å se, kjør til å se. Come on! Go! Nei, go! Nei! Nei! Kom igjen, ta opp litt, ja. Nei, det er bak oss, bak oss! Det er bak oss! Jeg prøver å ta helikopter. Nei! Jeg kjørte bak han! Jeg kjørte bak han! Hahaha!